Is that our friend? The camera? Ok, hvorfor gjorde dere det? Kanskje litt over at jeg bare sitter der i føtten her nå? Det er faktisk det, i hvert fall. Jeg bare satt meg i den! Det er som om nakken bak. Ok. Where are you guys from? Oh my god! Norway! For Norway! Ok. Ok, you guys, will you get the express flight back? Don't worry! Can I? Ok. Ok, nå skjønner jeg at jeg må tisse. Nå tisse? She has to pee now. For en observasjon, var ikke den ganske kult? Selv nå er vi høyere enn den der... Ser du? Det var fyrt fett! Det var to! Det var fyrt fett, Alexe! Ja, vi har faktisk det. Fy faen! Det er fantastisk observasjon, altså! What is that? Oh, the trick is like one, and so then you push the button. Oh, okay. You want to try it? No, not no. That bad. All right, you guys, that's back. Yes, you thank you. Thank you.
Yeah.